Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny episode her hos oss. Yes, ny dag, nye påfunn holdt jeg på å si, det vel ikke så veldig nytt påfunn, men nå skal vi da klargjøre oss, fordi at han godeste Rogern, han kommer bort og skal hente seg noe silo. Så vi må komme oss opp til grisen og få hentet den i at klassmaskinen, for den står jo klar med skuffe. Og så kan vi egentlig ta oss og da bare fise ned til siloen, så kan vi vente på ham der. Ellers i løpet av dagen i dag, det vi skulle hatt gjort, har vi jo ikke muligheten til, og det er veldig, veldig, veldig synd, men det er dette her med helm. Det mest optimale for oss i dag hadde vært å hatt muligheten til å kunne fyre en skurutresker og fått ut noe helm til det. Men det går ikke, så da får vi bare nøye oss med det vi kan gjøre. Så i hvert fall vi starter i denne enden, og så tror jeg kanskje det at når han er ferdig med å ha inn silo hos C, at vi skal prøve å få han til å komme bortover, og så kan vi ta oss og fore litt mer på kjuden min også. For jeg mener å hukse at... Ja, men jeg kan i hvert fall ha en ei eller to bogner, ser jeg. Så det er noe vi kan sette på prioriteringslista. Og det er jo enkelt, for da er det bare å sette på foringsvogna på massen min, for den er liten, snedig og slekk, så den går jo lettvint inn uten noe problem. Hva så skjedde der? Hørtes ut så det datt, og nå hørtes ut så jeg mistet eksosanlegget mitt. Det var det verste jeg har hørt. Så denne bakken da. Den er ikke god. Men det gikk bra. Jeg ser ikke noen spår enda. Skal man prøve å kåle den på våken og høre om den er vaken, eller om den ser. Hello, Roger, er du på våken i dag? Nei. Å nei. Du ligger og søv. Nei, jeg er på tur oppover nå, når jeg endelig fikk på seg slangen. Jeg svingte akkurat opp bakken mot deg nå. Ja, men det er noe greit. Det står at det er en fent hos en Thor. Ja, ja. Jeg ringte Uber i går. Jeg hadde det på å si, men jeg tok Jondiren hjemme. Ja. De kjører ingen Uber og får Jondir på døra, da hadde jeg studert. Da hadde jeg også studert, ja. Det skal jeg bare ærlig å si. Sånn. Nå ble det ikke mer Jondir i dag, heller. Jo, da det gikk fint. Ja, men det er bra. Denne engeren er det heller verre med, for det... Se nå. Jeg er på tur mot siloen nå. Er du å drømme? Det skjedde noe på det vika her. Men går denne der, får du tippa med denne inne der med høykammer? Det gjenstår å se. Hvis du ikke får gjort det, så har en idé og en plan i hugget mitt du kan gjøre. Da tipper du det på bakken utenfor kjørfjøset ditt, og så bruker du bobcappen din til å kjøre det inn med. Jeg tror kanskje det er løsningen, ja, for jeg tror det er litt høye karmer på denne her. Ja, for det er neimen ikke så romt oppunder taket bort hos det, altså. Det er et ganske snevert fjøs. Det er ganske så snevert, ja. Men i alle land og rike rommer den like mye som henger den min, eller? Nei, denne her rommer 9000 liter. 9000 liter, ja. Tror jeg det var? Ja. Da er det ikke så hakkende galt av det, da. Neida. Når du er ferdig borte hos deg, hvis du trenger hjelp borte der, så må du bare si ifra. Men jeg tenkte da at jeg skulle ha fôret litt randene på kyden min i dag også. Jeg kan bli med deg på det, ja. For da kan du få velge om du vil kjøre klas og skuffer slik som jeg gjør nå, eller om du vil kjøre massi og vogn. Jeg kan kjøre massi og vogn, ja da, tenker jeg. Ja. Jeg kom på en ting, da. Ja? Som må prioriteres. Om det ikke blir i dag, så ganske kjapt. Jaha. Høy, vet du.
Det begynner å bli snevert med deg også. Så nei, man må få den opp i en eller annen dag. Men for så god, god tid vi har etterpå, ser vi at vi har tid til det, så fikser vi det i dag. Og har vi ikke tid, så blir det neste gang, tenker jeg. Ja, ja. Men stresser ikke. Nei. Og er det noe slik, så jeg kan fore med, jeg kan fore med silo en periode i meg, altså. Ja da. Jeg tenkte det var greit å gjøre det til å begynne med. Ja. Det eneste som er, det går fort noen silo, altså, når du full. Ja. På det versle jeg hadde opp i hengeren din nå, så drog jeg meg nesten halvvegas inn på gulvet. Oi. Så, det jeg får håpe det skjer noe på de siloen min etter hvert, da. Ja, det der, der er jeg veldig spent på å følge med på hva som skjer i den siloen din, altså. Jeg kan meddele at det har ikke skjedd noe enda. Nei. Jeg skjønte nesten det. For hadde du gjort det, så hadde jeg plinget på en melding på morgenen og sagt at jeg ikke hadde behøvd å komme og bole over og ta fôret ditt på morgenskvisten, for da hadde jeg begynt å bruke det av det jeg har borte. Ja. Men folkens, jeg skal bare kjapt få på noe utstyr på Namasin. Åh. Det er løp. Han har Uber-regningen, skal du få betale? Nei, den skal du få betale selv. Du skal vette, livskiten, Tommy. Jeg stod her og leste VG og hadde kjørt at du kom tusla ned. Og så, er du der? Så jeg var fy flate. Jeg er sikker på at telefonen min var over taket på den siloen. Men vet du, og jeg betalte ifra meg selv og hit i Uber? Nei. 1565 kroner. Å, nei, men i alle land og rike, han må da ha i hvert fall drukket noe flybensin fra morgenen til. Ja, det, jeg stilte det spørsmålet, og da fikk jeg beskjed om han til å være frekk. Det var ingen vits. Å, nei, ok. Men jeg har vært så vennlig at jeg har fylt mjøl og silo, så du, hvis du vil, kan du bare hoppe opp i traktoren, eller vil du kjøre klass? Jeg kjører masse i. Yes, bare stopp i høyloft og hype i høy, og så har du i mjøl før du kommer rett. Ja, for da er det bare høy som mangler. Ja. Pass på døra mi nå. Kjør meg den oppe. Hvis du kommer opp med den døra der i en kiwi-pøsse, da blir denne uberegningen din låg da, vet du. Din fjert. Oi, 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 oi. Du driver med det her. Nei, kjør masse. Ja, du, det. Jeg skal plukke av denne her fordømme det silo. Du ordner nå. Det ser du når jeg kommer opp av. Jeg skal plukke av denne silo til setningstanken på denne pikkupongen min, for den tror jeg aldri mer skal bruke. Hva? Nei, hvis det er problemer borte hos det, at det er det ikke blir silo med silo til setning i, så. Ja, du, det. Altså, dette der, ja, jeg skjønner det ikke, jeg da, men. Nå var det vel slik da, at når vi drev med dette, så spurte jeg vel det dikkene i kommentarfeltet. Om har dikkene vært borte i et da, men den episoden har jo fortsatt ikke rullet ut på YouTube når vi spiller inn det her. Så hvis ikke han sitter fortsatt og, ja, men vi har jo sagt hva det er for noe, så ja. Det har ikke vi fått med oss enda. Så han har holdt på å bli null mer klas. Og? Jeg holdt på ryggen i skråningen, ja. Du driver på i dag, hører jeg. Jeg vender vennligir, men. Ja, flate, jeg må kjøre rundt, jeg kommer snart til. Ja. Må ha opp en liten mjøl. Ja, jeg glemte deg da. Helt på å komme at uten mjøl jeg da. Det har jeg gjort en gang. Glemt å ha opp i mjøl, og så tenkte jeg meg selv. Ja, ja. Jeg kan ha opp i silo først, tenkte jeg. Det er dumt. Det, ja. For da får du ikke i mjøl. Så enkelt er det. Ja. Oi.
oppbevart mye. Nei da. Ja, jeg tenkte meg selv, nå ble det bra med mjøl i den vogna. Sånn. Bare ikke tenk på at dørhåndtaket på NMA-si. Du? Din fordømte jubalong. Det kan enda slippe å bruke det dørhåndtaket. Ja, du, det regner jeg med. Din fjert. Ja, for det kan ligge på nedsida til høyloften, da. Og jeg skal ringe ned til en butikkmann etterpå og høre om hun har dørhåndtak. Skal du få skru i kveld? Ja, takk. Ja, der skulle jeg få lov til. Fy flate. Nå får jeg ikke prøve å rygge ut for her at nå, da. Nei. Nei, for jeg mener så bestemt i hugget mitt at det var tre skuffer. Så er du på rundt 50%. For du er vel på et eller annet 38 på løkken nå, stemmer ikke det? Jo. Det stemmer. Nei, denne maskinen her, altså. Jeg kommer ikke over det. Nei, men i alle land og rike og fort det går silo her, da. Da må jeg nesten, altså dette må jeg nesten beskue baki her. Men ja, ikke da? Ja. Det var da voldsomme greier da. Jeg tenkte akkurat det samme jeg også. Ja, du det. Men. Hvordan skal jeg få av denne døra nå da? Du får bruke den av gummistrikken som ligger inne der. Sånn, jeg hørte at du hadde hatt døra i hvert fall. Ja, jeg ordner opp. Tror jeg står her til du har kjørt det. Sånn. Ja. Men det jeg gjør da, da tenker jeg at jeg setter at egentlig klasen... Nei. Jo, det gjør jeg. Det kunne ha vært ryddet litt hos grisen, men vi tenker ikke det i dag. Det er ikke nødvendig. Nei. Skal vi se da. Da skal vi ta bare vengen inn her, så er vi ferdig med det prosjektet der i hvert fall. Der står det fint. Du begynner å røyne på med høy loftet ditt, du. Ja, jeg vet det. Mange liter var avvatt nå, egentlig. Før i filter så var det 17 000 liter. Ja, ikke sant. Så vi må... Jeg vet ikke hva du mener, da. Skal vi ha tatt to kjappe jorder? Vi har jo disse oppe ved grisen. Det gjør vi jo unda på et blunk, da. Jeg tror kanskje vi kan gjøre det, ja, altså, for dette... Altså, høy må du jo ha. Ja, ja. Nei, men da skal jeg gjøre det enkelte, folkens. Jeg skal ta oss og gå og få på noe utstyr på Valtran, og så se oss med snart. Sånn! Da er vi i gang i slottverden. Det er vi! Dette her går fort, altså, folkens. Det går mye kjappere enn en tro. Så ja. Dere skal ikke bli plaget lenger med dette, for nå når jeg begynner å kan kjøre slik som jeg har lyst til å kjøre, så går det fort. Så her, vet du. Åja! Der var Roger. Oi! Sånn. Nei, men i alle. Hvis du venter til jeg bare kommer opp, at... Kan jeg gjøre? For da får jeg bare tatt den av stjerten. Ja, vi må jo legge sammen dette her, ser jeg. Det kan nok være litt lurt, ja. Skulle vi ha hørt med han der butikkmannen om han har noe vi kunne ha lånt for et litt breiere rive, eller? Ja. Altså, jeg tenker at... Nå har jeg jo en mykje, og da mener jeg mykje ved som skal ut. Ja.
Og da tenker jeg da at vi kunne jo ha, kanskje hvis han har arriven, vi kunne ha fått testa og lånt og kjøpt, for vi må ha en bredere rive, vi kan ikke drive med et tullet her. Nei, altså, det greit å ha noe som litt bredere, ja. Ja. Nå kjører du ned der, da skal jeg rygge opp. Nei, ryggen ned, må jeg ikke. Det har kastet mer gras på riva mi, du. Nei, inne på slåmaskinen mi, må jeg ikke. Sånn. Nå kommer ryggen opp, at. Rygg du, så venter jeg. Kjappast at du langt gjør det på den måten der. Ja. Slik. Da er det neste side, så er jeg med finito. Skal vi se. Der. Nei, men da skal vi bare... Vi skal bare fortsette med folkens og bare få dette her ned og i sammen. Og så bare se oss med når man har fått på... Ja, nei, det kan, skal få være med å se om man har fått lånt hvis det river, da. Får man lånt hvis det river, så skal det ikke få komme at da. Og får man ikke lånt river, så ser det ikke om du som er pikk på. Hvor er du nå, Roger? Nå er jeg ved siloen. Åh, ja, jeg er allerede opptatt ved griseskuret, da. Åh, du dæmen, du kjører du, da. Visst, vi er enige at dette her ser ut å være en fornuftig ting å kjøpe, så skulle vi prøve å lage en god pris åt oss. Hvis vi ikke synes dette her var noe fornuftig, så skulle vi prøve å ta inn noe annet. Okay. Men du får se på Riva når du kommer opp. Han hang i hvert fall... ekstremt fint bak på Valtron, om ikke annet. Ja. Men du har jo ikke tømt tanken på den der silovogna di, du. Nei. Det kan du egentlig bare ta og tømme på bakken. Ja, det er greit. Det er jo ikke maursyre, det er jo kofasil vi har brukt det, så det er jo ikke naturskade. Nei, da er det jo. Ja. For da slipper jeg å få kommunen. Og hvis du lurer på tappepluggen, sitter den, så sitter den på høyre side bak, altså på høyre side til tanken. Ja. Nå skal vi jo ikke ha i mer kofasil på den, tror jeg, for dette der med prosjektet bort hos det, det tror jeg faktisk ble et... Jeg tror det ble et dødfødt prosjekt, altså. Og se på den riva der, da. Ja. Altså, denne var kul, da. Men da kommer det litt an på... Da kommer det litt an på pris, da. Ja, han... han skulle sette opp en prisbrus, men han ville at vi begge... For jeg sa da at vi skal kjøpe sammen, slik som vi har gjort ellers, da. Ja. Da sa han da at, ja, nei, men det var greit, ja, men han ville bare at begge skulle... ha muligheten til å se den, og eventuelt at begge hadde muligheten til å prøve den, da. Ja. Teker bare en snuing her, Roger. Gjør det, du. Nei, så hvis du også synes denne her ser lovende ut, og man tenker at dette er noe vi går for, så sender vi en melding i kveld. Og bare skriv at i hvert fall gir oss et tilbud. Ja. Jeg tenker... at den i hvert fall kan gi oss et tilbud til å begynne med. Ja. Det var det som var tanken. Det eneste som er, da vet du, når du kjører med slik type rive kontra denne der versle med varianten, er jo at her må du jo planlegge ting så veldig mye mer, da. Her er det jo ikke bare å kjøre. Nei. Du må nok planlegge en god del mer med denne, jeg skjønner det, men altså med tanke på det at vi har en del dyr begge to, og ja, altså hvis det skulle være sånn at ja, både jeg og du er glømske, og vi må ha fort inn ting, så er denne kjekk å ha, altså. Ja, ja. Og så, han skal hukse på det da, det er jo ganske store jordo, Atlant ja, med drit. Down. Så, ja. Slik.
Det blir litt oppatrydding på det her. Går det greit, eller? Ja. Bra. Nå skal jeg prøve å få lagt sammen denne andre siden her. Prøve å få med meg alt. Vi må se da. Men da var det i hvert fall vel på her nå, da. Da var det, ja. Ja. Jeg har kjørt en ytring, og så vidt. Det er nå denne her strengen jeg begynte på nå, og da er vi på snart 80% i denne her vogna her. Oi, oi, oi! Ja, men det er jo knallbra. Så det blir faktisk en del ta av dette her. Ja, men det er kjempeflott, for da slipper vi at dette her skal være en oppgave som må repetere seg selv så veldig fort. Ja. Men ja, jeg ser på en ting i dag at det er noe som har ruslet for oss i dag, så er det ti. Så jeg tenker da at hvis vi skal få muligheten til, for det må vi gjøre etterpå, rydde opp at litt rann hos grisen. Jeg tror det skulle være kjørt inn litt rann og mer mat, oppfølging på høner og flekk. Så tror jeg da at vi skal røse ferdig, og så bare se oss med når vi er klar til neste oppgave. Hello, borti der! Hello! Oppi der! Det var ikke så mye her, men jeg fikk det ut denne møket. Det er greit at det der slipper å gå i møk. Ja. Jeg skulle ønske jeg kunne ha sagt at det blir mer enn to vogner, men det kan jeg nok dessverre ikke si, tror jeg. Nei, det blir jo da to vogner blir 44 000 liter, da. Blir ikke det? Det blir ja, 44 800, tror jeg. Ja. Det er altså pluss de litra som er at der, så det er jo klart det blir jo litt, da. Ja, herregud. Du har jo i hvert fall en litra stund. Ja. Og skuder inne på, og du trenger mer, så har du tilgang til å slå bordet opp meg, jo. Ja. Ja, men skulle egentlig, vet du, vi skulle bare lure, og så skulle vi gått i sammen en dag eller to, og rett og slett gjort store slott med høy. Ja. Men når det begynner å gå mot høsten, inne her, nå er vi jo i juli nå, da. Men når vi begynner å nærme slutten til august, så kan det nok enda at vi gjør det, bare for å... Slippe å komme midtvinter, så dere... Du, Roger, er tom for høy. Ja, det... Åh, den er kjent. Ja. Så, nei, for det er vinteren, må man komme godt i møte her. Altså, jeg kommer til å dra utsnitt til hvor lenge jeg har lyst til å bo her etter vinteren, jeg tenker jeg. Jeg vil se hvordan det er å være her på vinterstiden. Ja, den tanken deler nok, ja. Da ble det nesten to vogner. Da ble det altså 22 400 liter på den første, og 18 569 liter på den andre. Ja, nei, men det er helt akseptabelt, det. Ja, jeg synes nå egentlig det. Så, ja, men det er bra, bra innsats. Bra jobba, Roger. Tenker. Du vil vel ha... Piggefogna bålet på der av stor, regner jeg med? Ja, gjerne det. Ja, da skal jeg fikse det før jeg gjør noe enda. Jeg må bare få tømt vogna først. Da har vel egentlig grisen fått det han trenger. Det eneste som er jo da at jeg skulle egentlig ha kjørt litt mer helm, tror jeg. Men helm er jo vel 100% tom for, mener jeg jo ukse. Og jeg ser, det er ikke grisen som skal prioritere oss med helm, hvis vi har hatt helm. Det eneste helmen jeg har hatt, den ligger på bakken, bor det meg bak av kufjøset. Ja, hvis du skal ta til pick-up-vogna på massen, så kan du ta oss og hekte på den at den gule hengeren du kjører møk med, vet du? Ja. Og så kan du ta oss og kjøre inn i høyloftet, og så ser du om det er at noe du kan få inn. Det kan jeg gjøre, ja. Men nå har ikke jeg ført meg, men jeg tror ikke det er så veldig lenge før man kan høste inn vete. Det skal ikke være så langt etter, nei. Kan ta en kikk når jeg kjører forbi nå. Ja, jeg så den massen.
Nei, ja, det er nok ikke langt etter det nå, nei. Nei, men det er bra. Jeg kommer borti der du skal nå, for jeg skal parke den der klassen. Tenker du noe grei å ha borti der? Åja! Han er ikke så dum å ha borti her, nei. Flate! Jeg har glemt av deg. Jeg skulle jo snart ha kjørt noe ved meg, men det blir ikke i dag. Nei. Neste gang, folkens, da skal jeg love dere at jeg skal kjøre ved. Da skal vi kjøre Pajero og henger. Har du sett denne gule hengeren henne? Jeg er oppe ved det røde skuret, bak Valtra. Japp. Sånn. Nå skal det bli spennende å høre med dette. Så her, ja, det kommer seg fælt dette jordet her, altså. Ja. Apropos, her prater jeg om at det skal bli greit å få solgt noe ved. Nå er det stor etterspørsel også nå. Det er det. Så skal vi egentlig kjøre til i dag, men det blir ikke da, så beklager. Men vi må ta det neste gang. Nå er jeg spennende. Og så skal jeg ta med den hengeren opp i høyloftet, og så se om det var noe der. Ja. Nå er jeg spent. For da kan jeg vel bare bruke fjernkontroll i traktoren? Ja. Er tomt? Ja. 100% tomt? Ja. Jeg skal ta en telefon, folkens. Vi skal se her da. Hei, hører du meg? Hvem er du? Nei, det var det Roger da. Åh! Åh, jeg sto inn i skuret her, og så ble det ekko på den der walkie-talken. Jeg trodde jeg ble pratet til et øvre makter inne her. Åh, nå tenkte jeg, nå kommer vår Herre for å hente meg herifra, tenkte jeg. Åh, jeg kan glede deg med det at jeg fikk tak i en lokal helt nede i bygda her. Ja, ja. Så nå har jeg med helm. Bra. Fikk du full henger, eller? Du skal få vente og se. Har du hatt det borte i fjøset, så jeg skal gå øfen, eller er det øpe enda? Det skal være åpent, ja. Ser du? Jeg ser. Det er bra. Dette har vært full henger, det. Ja, han... Hva er den heter for noe? Steinar? Ja. Han hadde forbarmet seg over det at vi var tomme, for jeg restet han først. Ja, ja. Og så sier han at ja, men det går ut av det, sånn, så du skal, vet du, noe rart, nå ble jeg faktisk overrasket og glad. Ja. Vi fikk det. Oi, jeg jogget med å være heldige med det. Vi fikk det gratis. Ja, da skal vi ikke klage, da. Men så sa han at da håpen det at hvis det var noe han trengte hjelp med en dag. Da skal han prioritere oss før alle andre. Det er helt riktig, og det sa jeg at da blir du prioritet nummer én. Jep. Ja, det var jo kjempesnilt han da. Ja, altså det er jo dyrt da. Altså, tenk deg, han har jo sikkert slitet mye for å få inn ting her nå. Han sa da at var det noe mer, så var det bare å ta kontakt. Denne der hengeren der kan rygge bakom bakkesiloen der vi hadde rumballaten, vet du. Ja, det kan jeg. For da står den ikke, det ser så bøkent ut når det står ting alle stedene egentlig. Så da, ja. Det har jeg glemt å si til det. Jeg var stått og tittet på jordet våres. Ja. Så der borte vi egentlig skulle ha gullerøtta. Hva er det som har skjedd nå? Nei, det er ingen høstbart. Jaha. Men ja, da blir det gullerøtter da. Nei, det blir rødbetter. Nei. Han der følte det Andersen selv ned på butikken når jeg var stå og hentet frø, så sa jeg, ja, jeg skal ha gullrot, så ja, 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 sa han. Ja, han hadde ikke hatt oppi det, skjønner jeg, så da... Nei. Så nei. Da blir det rødbetter, og så når man høster en der rødbetten, så tek vi og herver opp og sår og sett meg i gang. Og så setter vi gullrøtter, for da får vi en gullrot innhøstning før
Før vinteren slår seg til ro. Ja. Men jaggu vart det paff. Ja, altså det. Jeg tenkte jo meg selv, dette jo for svart, ikke gullrot gras, tenkte jeg. Nei. Kan bare komme opp I huset når du ferdig nede, der jeg gått vegen inn. Ja, det kjem snart. Sett opp på ovnen. Jeg tek også sterkere et par pizza I dag. Helt innenfor etter en arbeidsdag, det altså. Du drevet og maula fyllet og donutsa mine nå, da? Hadde kaffe før siste dag, jeg skjønner du. Og så du drevet og bare sleiket og fyllet? Ja. Og så la du deg på plass? Ja, selvfølgelig. Gjern, Roger. Skal vi se, hvis jeg da parkerer denne her massen opp med rødskur? Det kan du bare gjøre. Ja, så sendte jeg melding da. Han skrev at Jesus har tilbud på en Arriva. Ja. For da, når vi skal høste inn... Høst inn vete og ordne ut som helm, så kan vi få lagt sammen, vet du, for det lurt. Åh, det var så... stille og godt og fredelig å få ta den der... ja, den der er bråker. Brakrørmas inn, jo, er det det? Ja, den er bråker så at det ikke morosamt en gang. Nei, det blir døvert da. Nå ser vi snart en rau genser. Der, det var ikke rau genser. Det! Ah, ja, så skal du ha... Sword fight? Lol. Sånn. Kom inn, kom inn! Yeah! Kjenner du at I dag har jeg hatt på aircondition? Du som klaget så I går. Det har du, og det var godt. Det ganske frisk din her nå. Åh, ja. Se her! Trodde du at ikke jeg skulle se at disse to brune I midten manglet full, eller? Jeg trodde deg igjen da, for at du pleier å være så distre ellers, så jeg tenkte at det går bedre av I dag da. Ja, du skulle sett at jeg hadde etet disse. Jo, da. Gøtt jeg har med øyegutten, tenker jeg. Ja, bare grek. Ja, ja, ja. Nei, men dette var vel en bra dag, dette da. Ja, det vil jeg si. Da har vi fått gjort, litt repeterende arbeid, men vi har fått gjort bra arbeid. Ja. Neste gang... De kan se russatt, så da lover jeg. Da det VA-kjøring for min del, så da tenker jeg at jeg skal fri til en Roger om at han vil kjøre pick-up, og at jeg kan kjøre peier også, så må jeg kjøre ut vind fort, for nå VA-huset mitt så å si stappfullt. Ja, nei, men jeg kan gjøre det. Og så må vi fortsette med timmeret vårt, for det skal vi være hentet opp. Ja. Og ble lagt I VM-maskinen. Så der vi litt arbeid. Da kan en kjøre traktor og laster og klo, og så kan en kjøre traktor og timringer. Ja. Men det tek vi da, og ikke nå. Nei. Yes, nei, men da gjøre en enkel avslutning på en enkel dag. Roger, si farvel. God morgen, folkens. Nei, ha det bra, folkens. Yes, yes. Frem til neste gang. Si takk for I dag, og så se oss med da. Ha det bra. God morgen, du, de kråke. Det seg inn på dagen, OK.